Ja. Han hoppet på en. Vær så god. Ja. Okay. Ja. Hey! Ja, ta da, ta da, ta da. Yes, hei hei. Jeg har akkurat kommet tilbake fra Finnskog-rally og totalvraket musefellebilen min. Bra at jeg ikke hadde den på leasing og at jeg hadde full kasko. Skal fortelle litt om bilen vi har laget her. Den er jo selvfølgelig da laget av lette materialer, fordi vi hadde jo en misjon om at bilen skulle kjøre raskest mulig. Og disse materialene her, de kan man også da bruke i en skolesammenheng med tanke på at de er billige, de er enkle å bruke, og de kan for eksempel brukes til gjenbruk, man kan demontere bilen. Ja, og bilen består da av drivhjul, da har vi brukt CD-plater her, og så har vi tatt og klippet opp ballong, så bilen skal få bedre tak i underlaget. Og så har vi drivaksling. Det er her den tråden er festet til. Den skal da i andre omgang festes rundt den forlengde spennføra her. Og så har vi følgehjul her, og staget foran her. Ja. Og så når det er snakk om energiformer, sånn som vi ville gjort det i en skolesammenheng, så ville vi selvfølgelig hatt en forelesning om energi. Og energiprinsippet, at energi ikke kan oppstå eller forsvinne, at det bare bytter form, det er veldig viktig. Og man kunne eventuelt ha satt opp energikjeder, det kunne man gjort, men det vi har valgt å gjøre er at vi bare rett og slett forklarer at når man spenner opp bilen, altså tar spennføra, trekkeren tilbake, surrer hyssingen rundt drivakslingen, så bilen står stille, har bilen en stillingsenergi i forhold til underlaget. Og når man da for eksempel tar en pinne da, og avfyrer bilen, så vil den stillingsenergien gå over til bevegelsesenergi. Bilen vil rulle fremover, og hele tiden gi av litt energi i form av varmeenergi, friksjon til underlaget. Og når bilen har stoppet helt opp, har den brukt opp sin energi, og energien har byttet form og gått om til omgivelsene. Altså fra stillingsenergi og over til bevegelsesenergi.